Nå skal jeg drepe disse her. 5 sånne. Der borte, så skal jeg lute skister. Skal du dø, eller? Er det den campen der borte? Og så har du krokodillen og sånn bak der borte da, etterpå. Trykk på E og A i stedet for. Kan jeg forflytte meg, hva faen? Fiks. Nå, du tok den der. Det er bare en boss inne på slutten der. Ikke boss, men en boss. Fortsett! Kan du... Du kan gå og ta bossen hvis du vil. Se om du får noe interessant. Ja, healing er så pinefull, liksom. Du, den rumpa di, ass. What? Husk, det er alltid screenshots med rumpa. Fysikatten, ja. Tror du mynte meg? Rumpa? Rumpa mitt, jeg gikk i nærheten. Der, han. Vente, de spawner her da. Det var fint. Hva? Hva der da?
Behöver du hjälp? Jag har en fisk. Åh oh shit, åh oh shit. Jag kommer, jag kommer. Jag bara, hej, hälsa. Jag kommer. Kan jag få vapnet fram eller vad fan? Det funkar jag. Och jag hade pil på. Jag fick. Då är han också. Fikk jeg ruten da? Var det to lurt? Lurt? Åja, jeg tok noe annet. Ok. Fikk bare dårlige ting. Jeg skal fiske litt her til jeg går opp her. Lutti, lutti. Skal vi se, dette fresh water. Nei, dette er saltvann. Ja. Det er ikke, ikke fresh.
Jeg får sikkert sånn to fiskeolje ut av dette. Jeg har fått fem røkeferdige, skal vi se. Seks sånne røv. Jeg kommer snart. Ja. I'm here. Nah. Jeg fikk forresten ingen fiskeolje. Jeg pleier ikke å få så mange, men i dag har jeg fått en del, faktisk. Why? Hvorfor bytta den? Du ble bare sint på steinen. Ja, det kan jeg gjøre det. Det er sikkert et forferdelig dårlig fiskested dette her. Jeg har fått ganske mye bra, egentlig. Jeg bare trenger litt mer... Trenger jeg bedre fiskebue? Fiskebue? Fiskestang, kanskje? Makan. Faen! Det er frustrert. Det er dypt i hvert fall. Åh, shit, den var kjapp. Jeg liker jo ikke å følge med. Jeg...
Det er en måte på hvor fokusert jeg skal være, da. Dillen er tilbake, forresten. Jeg så det akkurat. Du trengte vel flere? Ja. Det tenkte jeg ikke på at det teltes, men... eller at jeg hadde oppdrag generelt, men... I will kill it. With fire! Du må egentlig gå og få level opp på. Så du får noe for å gjøre oppdraget dine. Var det siste, eller var det en til? Jeg mangler to til. To til? Nei, jo, to til. Jeg kan bare vente her. Ta de to. Ja. Fiskemens. Ja. Skaffa mat där också. Skaffa.
jag fick en Sherlock som jag tränger i. Jag tänkte två till, tror jag. Så, en till då. Jag tränger 60. Ja, lycka till. Jag har fått åka fyra då, så... Jag tror på evigt att du har fått tre stycken, liksom. Är det okej? Tänker du hjälp? Ja. Okej. Fan. Kom igen, gå. Jag får inte ta av inventory. Ja, det står för dypt. Det står för långt under vann. Ja, det är faktiskt en ting. Jag upptagade det och jag bara så, vart? Men nej, det är bara för det du är för dypt. Bara 5 bit. Mm. Ja, 1 miljon bit. Jag føler ikke at beta gjør så veldig stor forskjell akkurat. Nei. Var det... Lars Simon! Yes! Jeg håper det jeg får, for det er ikke lett. Hva? Macarell? Ja, jeg må la det hetsettet.
fint. Du kan godt gi meg litt bait. Bait for me. Bait for you. Midt i en fisk. Busy, busy. Og så fisker du luft. Det er det eneste jeg får lov til å se. Kom igjen da. Halibut. Jeg har ikke lyst til å gi frem meg noen ting. Åh, oh, fuck. Åh, oh, jeg har allerede tatt den, ok.